Hei, jeg heter Kristoffer, 21 år. Hele mitt liv har jeg vært veldig privilegert. Jeg har bodd i et stort, fint hus, feiret jul hvert år, fått det jeg ønsker meg, julegaver, spist god mat. Jeg har aldri hatt noe å klage på, egentlig. Så i år så tar jeg meg en tur inn til Oslo, kjøper noen gaver, tar meg tid til å prate med de som vil det, da. De som trenger det. Jeg tror det er ganske mange der ute som faktisk trenger det. Vise at man bryr seg, da. Jeg tror det er viktig. Jeg snublet omkring i svarteste natten. Da tente du stjernelys ifra deg. Jeg følte meg ensom og tom og forlatt da du viste ditt tegn. Så juleboka, nå var det de siste dagene, så det liksom de beste dagene, så man må nesten ha med seg den. Men da jeg skal til Trøndelag, ja, jeg var fullfolket. Skal du opp til Trøndelag? Feire jul? Så med morsan og mormi og kjøpe en inne, så det ble litt som familieselskap. Det blir koselig. Ja. Har du feiret jul der hvert år, eller? Nei, det har ikke blitt så ganske ofte. Annethvert tredje hvert år i år. Hvordan føler du at mennesker er mot deg nå som når det er jul? Er det annerledes å stå her da, eller? Ja, det er mye snillere folk, de gjør det. Mye snillere? Ja, man vil tur og sånn. Det er godt å høre det. Ja, så det går veldig bra folk som har det. Men du har dame, har du det? Ja, Det er bra. så vi skal besøke søstera og det jula, eller hun skal være med oss på julaften. Har du noe sted å sove da? Ja, altså egentlig ikke, har vi ikke. Vi mangler depositum. Vi har jo såpass stor uføretanke at vi kan leie oss leilighet, men det er 15 000 altså. Det som er problemet er depositumet. Ja, fordi de må betale 3 måneder frem i tid, er det det? Ja, 3 til 6 måneder, så står de og krangler på Nav-kontorene, hvilket Nav-kontor vi skal tilhøre. Så det er bare rot og surr med dem, men vi får bo i en kompis nå. Så vi har tak over høyre i hvert fall. Det er godt å høre. Ja, men en liten julegave til deg, det er kanskje ikke det jeg trenger mest, du trenger litt penger, men det er i hvert fall... Jeg er takknemlig for alt, det. Det er litt mat og litt varme klær og litt... Ja, men det trenger jeg, så det er 1000 takk. Bra, en riktig god jul. Ja, like måte. Veldig hyggelig å prate med deg. At undrende synder er det som har hendt. Har du vært her i mange år? Jeg har levd det livet her siden jeg var 12. Hvor gammel er du nå? 23. 3 år siden. For å si over halvparten av livet mitt. Jeg ble det man kan kalle psykisk misbrukt i hjemmet. Jeg flyttet inn til narkoman onkel. Det var løsningen, for jeg visste hvordan det var å ha det ille. Så prøvde jeg hasj første gangen da jeg var 12, og klarte å holde meg til det til jeg var 15. Men så la onkelen min fram en pose med amfetamin på bordet og sa det at nå går jeg på do. Og hva som skjer med den når jeg er borte, det blir jeg vært noe om, sier jeg. Så da var jeg hekta på amfetamin et år, og det var veldig skummelt og godt for meg, for jeg har ADD. Så jeg ble jo helt rolig og fin. Men da jeg var 16, så prøvde jeg heroin første gangen. Da var det også samme onkelen som satte det første skuddet på meg. Og etter det så har jeg egentlig hatt det ganske turbulent i livet mitt. Jeg har sovet mye ute, hvilket jeg gjør nå for tida. Det er ikke noe sted å bo. Hvor er det du skal feire julaften da? På alternativ jul på Ellehuset. Har du gjort det mange år, eller? Ja, de siste 4 årene. Det er de beste julaftene jeg har hatt i mitt liv. Det er det? Ja. Det er veldig bra at det er noen som har opprettet alternativ jul, da. Ja, og det er ikke minst at det er noen som har opprettet det, men altså det er stemningen som blir der når det er så mange likesinnede mennesker, da, ikke sant? Det er 3000 narkomane som alle sammen hater jula og har det skikkelig.
ikke da. Da blir det veldig godt for å si det sånn da, å møtes og Skal vi ta noe julaften her, eller? Det kunne ha blitt dårlig. Jeg redda livet til en som holdt på å drukne i grøten sin forrige fjor. Han hadde sovna i grøten, og ingen som hadde lagd merke til det, men jeg gjorde nå det, så jeg hoppet over 3 bord og flyttet at to han sov på grøten min. Gjeng, de var sikkert på min alder hele gjengen, og en av dem spyttet på meg og kalte meg parasitt. Og det skjer stadig vekk når man går forbi, eller når folk går forbi her, og folk ser på meg og rister på hodet. De kaller meg stygge ord. Vektere blant annet her i byen. Det var en gang jeg satt nede i parkeringshus for å sette meg skudd når jeg drev med nåler. Han dro meg rett opp fra gulvet mens jeg hadde nåla i armen. Tok meg med inn i trappeoppgangen og slo meg nesten sønder og sammen. Ja. Jeg hadde 10 knekte ribbein etterpå. Jeg har en sprekkmilt. Pluss at nå om vinteren så spyler de ned. De som prøver å sove i parkeringshuset, spyler de ned med vannslangen, med brannslangen, før de kaster dem ut. Det er fint, ja. Det er jo samme som at det er livet av noen. Det er nesten det. Ja, for nå som det er så kaldt. Jeg har opplevd veldig mye sykt av mennesker som egentlig skal hjelpe til. Nei, det er ikke bra. Det er ikke bra. Det verste er å se de som går forbi, som du ser at har de peneste klærne på seg, som har kjøpt julegaver til 10 000 kroner kanskje. Så har de ikke råd til, når jeg spør til og med mennesker som går forbi, unnskyld, har de noen småkroner av seg? For da føler jeg i hvert fall at jeg har sett dem i øya og har ikke bare sittet her og vært dopa og sett ned i bakken, ikke sant? Men likevel da så har de ikke høfligheten engang til å svare nei. Det er ikke bra. Ja, det hjelper veldig mye å bare smile og så si hei tilbake, gjør det ikke det? Ja, så Det er ikke mer enn det dere ber om. hvis folk gjør det, sier nei, vi har dessverre ikke noe penger, så sier jeg nei, vi vil ha en fin dag videre. Bare de behandler meg som en drit, for det er jeg også. Ja, jula er en fin tid å sitte og digge på. Det samme med 17. mai, helligdager sånn sett. Høytidsdager. Ja, og når folk slutter på jobb. Så er det fredagskveld og lørdagskveld, for da drikker folk, og da er de ekstra generøse som regel. Så det er litt vitenskap i dette her, for å si det sånn. Ja, men en liten julegave til deg, det er kanskje ikke det du trenger mest, men det er i hvert fall litt mat og litt varme klær. Mat og varme klær er noe jeg er nesten like glad i som pengene. Nesten mer, for dette her viser mye mer omtanke. Ikke sant? De som gir penger, de har dårlig samvittighet fordi de ser en som ikke har det bra i jula. Dere har gjort en omtanke og har faktisk dratt og handlet om til meg. Himmel på jord, en glede så stor. Julen handler ikke bare om å få, men også gi. Gi litt av seg selv. Jeg sier ikke at du ikke skal kose deg med den gode julematen dere har stått mange timer for å lage. Åpne de fine presangene du og dere har ønsket dere til jul. Ikke ha den koselig stund med familien som dere kommer til å få. Jeg vil bare at dere skal gi en liten tanke til de som trenger litt mer enn dere. Stopp opp og kanskje ønske de som ikke har det så bra, en god jul. Smile til de, sånn at de føler seg sett i hvert fall. Jeg tror det er utrolig viktig nå i disse tider. Det er ikke alle som kan sitte rundt bordet og spise middag med familien sin, åpne pakker og ha det så bra som de fleste av oss kan ha det. Bare det å føle seg sett nå i denne tiden, tror jeg hjelper veldig mye. Jeg er ikke alene.